Som dere ser, det blitt vinter. Og den har stått ute hele tiden. Den har stått ute siden i sommer. Samme plassen helt til nå. Og vi er i begynnelsen av desember. Men jeg har fått den inn. Jeg har fått tint av den. Jeg har byttet, og jeg var litt på forskudd her. Den kobberrørbiten der, det byttet jeg ut med den rette delen som skal være der. Den har delenummer 691631. Det kalles for en Spacer Fuel Tank. Så har jeg bestilt en ny fjær for guvernøren. Og jeg skulle ha en annen fjær til, men det hadde de ikke. Selvfølgelig ikke. Og grunnen for at det har tatt så lang tid, det er fordi at jeg fikk delene i slutten av september. Jeg bestilte dem i juni. Så det gikk fraktelig lang tid. Fra han som solgte det her til Norge, så tok det vel bortimot 2 måneder. Og så gikk pakken videre fra Oslo med PostNord. Og vi vet jo alle hva PostNord klarer. De er eksperter på å rote vekk ting. Så når det her endelig kom, så var jeg opptatt med andre ting, og det var ikke akkurat prioritert. Jeg fikk jo i gang den plenklipperen som jeg plagdes med. Den videoen kan dere se her. Men i hvert fall, jeg har som sagt vært litt på forskudd. Jeg har byttet ut den der spaceren. Men det er noe feil. Når jeg drar i startsnora, så slår han tilbake med en gang. Og det er mye som tyder på at kanskje den her biten som skal være på veiva, altså den som skal låse fast svinghjulet på veiva, det var en sånn pinne der. Jeg husker aldri hva den heter. Men det kan være at den er slettnet av. For den er laget for å rives av hvis at man for eksempel treffer en stein, og du får plutselig stopp i bladet, så skal den rives av, slik at du ikke ødelegger plenklipperen, ødelegger motoren. Så det er jo tydelig at det er noen timingfeil her, at han ikke vil starte. I og med at den startsnora blir raskere til nevene, det er et tydelig tegn på det. Vi får håpe at det er det, at det ikke er noe internt. Men vi så jo, han startet jo greit sist gang, det gikk jo greit å dra den. Men ikke sant, den har truffet en stein. Det bærer jo bladet bud om. Så. Men vi får flytte oss over til plenklipperen. Skal jeg vise dere hva som skjer når jeg drar i snora. Nei, nå gjør han det ikke. Men jeg tegner til liv. Jeg har sjekket gnist, og det er gnist. Men jeg tror fremdeles at det er noe timing-problemer her. Så vi tar av den her, av den rikvaren, og så undersøker vi det. Sånn, da har jeg tatt av det her. Jeg løser på de her. Få dem av. Sånn. Den her må jo skrus den veien, altså mot sola. Men vi får jo ikke gjort det, for da begynner jo det her å snurre. Så vi må ut da med den her tennpluggen. Jeg finner ut når stempelet er litt oppe. For det vi skal gjøre når vi skal blokkere stempelet, slik at det ikke at det stopper opp, det låser av svinghjulet.
Nå må vi rett og slett bare pakke inn sånn her tråd. Det her jo det lagt helt til meg, men det fungerer nok like greit. Og grunnen for at jeg bruker tråd for at ikke stempelet skal bli skadet. Det finnes jo spesialverktøy for å ta løs den her. Det kalles for en startkløtsj. Men med alt som har Briggs & Stratton logo på seg, det akkurat som Mercedes, det koster noe vanvittig. Sånn. Kanskje det nok. Jeg kan ta prøve. Der. Jeg stopper det. Klarer vi ikke å vri det. Sånn. Kan vi snurre av den her. Så her kulen kommer litt i hjulet, så får jeg sette ordentlig på plass etterpå. Vi har nøkkelen der. Den på rett plass. Men en annen ting jeg la merke til, det den her. Den litt for nært. Der som magneten Så han tar liksom i. Og avstanden her imellom og til svinghjulet skal være cirka 10 tusendeler. 8 til 10 tusendeler. Så og her det helt inntil. Jeg har fått på plass kulene. Det kan være litt vanskelig å få på plass, men man bare fester kulene med gris. Så holder de seg på plass, så det lett å få det på rett linje. Sånn. Det den strama. Jeg synes det lukter bensin. Det lukter mye bensin. Jeg ser han litt bløt her i området. Jeg litt spent på det luftfilteret. Det lukter bensin her. Oi. Her olje. Det greit nok, man skal jo olje det her filteret, men det her synes jeg var mye. Jeg kan ikke huske at det var så mye i sommer. Det bløtt her. Det bløtt her. Hvordan det i den her løftinga? Det bløtt her også. Olje. Og vi ser, han spruter noe bensin. Kan det være noe med ventilene? Nå har jo denne stått med bensin i et halvt år. Godt og vel. Jeg litt spent på hvordan forgassene ser ut, eller i hvert fall hvordan membranen ser ut. Her den der spaceren som jeg snakket om. Der inne har vi den. Jeg ser det mye bensin her i området. Det liksom bløtt.
Det er ikke bensin, det er olje. Vi skal prøve å dra den rundt uten tennplugg, og skal se om det kommer ut noe olje der. Ingen olje. Akkurat som ikke har kompresjon. Og jeg har ikke kommet noen kompresjonstester. Jeg tror jeg skal ta og sjekke ventilene og se der. Med tennpluggen. Her gjør jeg kun for å inspisere det her, og se om det kan være noe som henger fast eller. Skal jeg ta og snurre på svinghjulet her. Og så har vi bevegelse i begge ventilene. Aha. Synes den der gikk veldig lite. Der er eksosen. Så den beveger seg ganske mye. Og så kommer da inntaket. Ja, beveger seg kanskje like mye. Jeg vet ikke. Han har gnist. Det har han. Det har jeg sjekket. Men det er akkurat så ikke han har kompresjon. Jeg har ikke kompresjonstester, så jeg får ikke testet det. Men det høres ikke ut som han har kompresjon. Men jeg tror jeg tar av forgasseren. Og så ser jeg på den om det kan være noe der som gjør at han ikke vil starte. Jeg vet ikke. Jeg har aldri holdt på med sånn her, så det her er helt nytt for meg. Men han får jo luft også. Det gjør han jo. Han får gnist. Han får bensin. Men jeg vet ikke om han har kompresjon. Jeg kan jo teste om han har kompresjon med å... Ja. Jo da. Han har kompresjon. Det har han. Men har han nok kompresjon? Trenger jeg plenklipper nå? Skulle man få det i orden? Ja, det har vært greit å bare få det ordnet. Men jeg skulle få det justert inn i coil. Nå ser jeg om jeg finner et visittkort. Da får vi samtidig sjekke kontakten til en killswitchen. Her. Så hvor blank han er der. Det er den ikke her. Det er den faktisk sota. Så den har gått for nært svinghjulet.
det min hypotese nå. Vi tar av her, og så ser vi bare. Og der ser det rent og pent ut. Den bryr vi oss ikke med. Men nå fant ikke jeg noe visittkort, men jeg har et spillkort her. Og det er jo ikke fullt så tjukt, men vi får prøve. Her er magneten. Og det ser vi at mens her så er det ingenting. Så det vi gjør rett og slett, vi setter visittkortet her, så. Ja, setter vi på den her igjen. En annen måte du kan gjøre det her på er å trekke coin fra svinghjulet når ikke magneten står mot det. Og så låser du den, så svinger du da svinghjulet med magneten mot coin. Selvfølgelig har du jo da det kortet imellom. Og det som vil skje når du da løser de her skruene, det er at coin spretter inn til svinghjulet, som det skal gjøre. Da er det bare å låse det fast igjen. Så svinger vi. Nå ble det for tett med kortet og svinghjulet. Sånn. Nå ser jeg med det blotte øyet at det er åpning mellom en coin og svinghjulet. Det gjorde jeg ikke før. Da setter jeg bare sammen sånn at jeg kan prøve å starte den igjen. På med denne lokket. Litt forskjellig. Får vi prøve igjen. Jeg har primet laseren. Helt litt tegn. Prøv å gjøre litt sparkas. Ai. Og det jeg snakket om i stad. Ja. Nå hadde jo vi åpent her på siden. Og der så vi jo fjern til ventilen. Jeg tror det er noe mystifistisk her. Jeg prøver å ha litt ned i inntak. Vi ser hvor han får tilbake. Veldig hard å dra. Siste jeg kan prøve nå før jeg tar av toppen på den. Det er å sjekke den rommannsbryteren i killswitchen. Den som iverksettes når du slipper her, så den starter, eller den iverksettes. Hvis ikke, så kan det være den tilføringen som kommer løs. At de følger med stempelet. Enten på innsug, eller på eksos-siden. En ting er sikkert, jeg er i dårlig form. Jeg har tenkt. Og kom på en ting som jeg har hørt en gang i tida. At man ikke bør eller kan starte en gressklipper uten blad på, altså kuttebladet. Fordi
det var visst noe med at svinghjulet har ikke nok vekt til å drive motoren. Og at veiva da kan ta skade av det. Og det som ofte kan skje, utifra det jeg husker nå, det er at når du drar i snora, så trekker den snora fort tilbake, og du kan skade deg. Og vi så jo det som skjedde nå. Dette er jo det gamle bladet. Vi ser, det er jo, ja, kunst. Og det her er det nye bladet. Senderen var faktisk så snill å skrive opp på bladet. Så det var jo trivelig. Jeg har ikke montert det bladet. Det er ikke noe blad på gressklipperen. Det skal ikke forbause meg om at det er det som er problemet. Og hvis det er det som er problemet, ja, da har man lært noe nytt. Igjen. Så jeg hiver på det bladet her, og så tester vi. Han vil ikke. Og nå er det helt annerledes å dra. Jeg skjønner ikke det her. Han ryker noe godt. Det er sikkert en del olje som skal brennes av og sånt. Men det var merkelig. Vi må starte på nytt. Ok. Forgasser. Garantert. Føler jeg meg dum akkurat nå? Ja, det gjør jeg. Men det får så være. Tror nok det at i og med at forgasseren er litt dodgy, så vil han ikke gå ordentlig på, det vil han ikke gå på tomgang. Sånn. Sånn ser den ut. Forgasseren blir holdt av 5 skruer. Hva er det her? Få det av helt. Tja.
Det var ikke så gærent. Det er skit der, men den er jo åpent der. Den her, den skal jo være helt sånn floppy. Og det er den. Den er mjuk i gummien. Så det er ikke den. Kan det rett og slett være dårlig bensin? Ja. For jeg ser problemet. Jeg ser inni her. Det er vanskelig å se. Så hvor skjettent det er der. En bensiner, tanken her, han er skjett. Masse dritt i. Det er bare bremserens. Grunnen for å bruke bremserens nå er for at jeg har ikke forgasserens. Og da var jeg fri for bremserens så. Sånn. Så bare sette den på. Ja. Nå har ikke jeg bensin. Så jeg må prøve å kjøpe det først. Så får vi teste den. Du så jo den bensin der og forgasser. Og tanken. Mye dritt. En ting er bra sikkert. De har flust med pølse og hamburgere på bensinstasjoner. Men forgasserens? Nei. Fikk nå tak i bensin til nesten 27 kroner liter. Ikke. Ikke for å høres gammel ut og sur ut, men jeg husker den tida da man gikk inn på en bensinstasjon og det lukta smørolje og ja, det lukta alt annet enn pølse og hamburger. De hadde ting som man hadde bruk for. Da prøver vi å starte den på nytt. Det er start.
Ja. Da har jeg tatt av bensintanken og forgasseren. Og det er jo tydelig at det er en feil i forhold mellom luft og drivstoff. Og det som ofte skjer på de her forgasserne, det her er noe som jeg har lest og sett på YouTube, det er at det er så stor avstand mellom skruene at den pakningen av det membranet under her, det splittes, slik at du får ikke tett. Og her kan vi kanskje se, så får han å fokusere, her er fuktig her i området her. Det er vanskelig å få det på filmen. Så jeg må nok ha nytt membran, ny pakning, og det har jeg for så vidt bestilt. Jeg tenkte det kunne være greit å ha. En annen ting det kan være er den her pakningen her. Det er jo en O-ring inni. Oi! Den kan være dårlig. Den kjennes noe grei ut, men det kan også være skit som er kommet imellom her. Så vi får bare prøve når jeg har fått membranet til forgasseren. Jeg kunne selvfølgelig ha prøvd å gjøre det rent, men jeg har ikke bremserens og ikke har forgasserens. Så, og det er søndag i dag. Ja, jeg tok av forgasseren bare for å se. Vi kan se her i det hjørnet der hvor jeg hadde en lekkasje. Ja, der har pakningen og den andre delen der separert seg. Og der får man da falsk luft inn. Og det lekker bensin ut. Og det igjen fører til at han jager sånn på turtallet. Det jeg kunne ha gjort, og som jeg har fått vite at Briggs & Stratton faktisk anbefaler på de her, det er å i det her området, eller i det her området hvor det er lek og at det ikke tetter, det er å bruke en sånn her, og så bare ripe opp her. Men jeg kjenner ikke noen plass at jeg har lyst til å gjøre det. Jeg flyttet litt på den pakningen. Jeg tok den litt ut mot kanten. Bare å se om det kan hjelpe på litt. Så, vi prøver. Vel, er man konge eller er man knekt? Ingen av delene. Men vi så jo det var jo ganske åpenlyst at der er en lekkasje, og da drar han jo inn falsk luft. Og da får man sånn her opp og ned i turtall. Som sagt, jeg prøvde å flytte membranet og pakningen litt ut mot der som der er et brudd, bare for å se om jeg klarte å forsegre det. Men det hjalp jo ikke. Heldigvis er jo det på vei, det her membranet og den pakningen. Det blir jeg å bytte når jeg får det, og så plukker vi opp tråden der da. Jeg orker ikke filme når jeg bytter det. Dere har jo sett hvordan det er å ta det av og sette det på igjen. Så, og denne videoen begynner å bli ganske lang nå. Og det er jo typisk. Det virker så at det er litt sånn typisk for gressklippevideoer. Jeg kan ikke skru på det her. Det er learning by doing. Og det blir mye YouTube-kikking for å finne ut hva kan ting og tang være. Så YouTube er til god hjelp. Det samme er servicemanual. I hvert fall for motoren. Selv klipperen har jeg jo ikke, men der trenger jeg ikke noe servicemanual. Så. Ja, det er bare å vente.
Boring. Det er en stor eske for så små ting. Oh well. Ja. Da skriver vi 28. desember. Det er også en årstid å jobbe med plenklipper. Skal vi se, for å gjøre rein den her. Flate her. Få fjernet best mulig. Sånn. Dette er ikke originalvare, men det får våge seg. Feil. Sånn. Utifra det jeg har forstått, så skal membranen ligge først, og så skal pakningen oppå der. Det skal ikke brukes noe pakningssilikon eller noe sånt. Det er vest nok fy-fy. Hører de sier, de som har peiling på det. Så, da får vi han bare på klipperen. Skal jeg sette på den fjæra som jeg hadde bestilt. Folkens, ikke bli voksen, ikke bli gammel, og bare dårlig syn da. Der kom han endelig. Ikke 3, men 6. Og for sikkerhets skyld. Da vil vi se.
Og lav hastighet. Jeg gidder ikke gjøre noe med det. Bruker det jo aldri. Så da har vi han oppe og går. Så vil det bare bytte olje på. Så vi ser. Må vi telle her uten å svine ut alt mulig. Ja, jeg blir bare stående, ser det ut som. Olje hos ser grei ut. Kunne ikke se noe flak av metall eller noe sånt. Så. Det er tidlig å begynne å peile. Sånn som det ser ut nå, så har han jo overfylt og vel så det. Jeg skal la han stå i stund. Ja. Det vi ser her, det tror jeg er rett og slett olja som er på veggene i røret. Så, men vi ser han er med merker. Sist, men ikke minst, luftfilteret. Og dette luftfilteret skal jo ha olje på seg. Det er jo for å samle støv som eventuelt trekkes til det. Nå skal jeg gjøre ren de her, men det orker jeg ikke gjøre på kamera. Men jeg er blitt fortalt at man skal bruke vanlig olje. Oi. La det trekke inn i filteret sånn. Kanskje litt oppå her. Mulig jeg kanskje har for mye på meg, men jeg vet ikke. Så kan man hive det i en pose. Ja, og så veldig mye riser. Og så bare gni olje utover sånn. Men da får man vist fordelt olje utover. Sånn. Vi gjør bare rent det her, og så monterer vi. Sånn. Så jeg må lukke opp her igjen, så den står. Så. Ja, vi får prøve.
Ja, det skulle jo bare ta et halvt år før jeg blir ferdig med den. Men nå er den ferdig, og den er klar til bruk til neste sommer. Jeg skal ta og tappe den for bensin, og kjøre før gasseren tom, slik at det ikke er noe bensin i den. Jeg er ikke redd for at membranet skal bli hardt, som en følge av at det ikke er bensin inni der, men ja, det går nok bra. Når jeg når 1000 abonnenter, så tenkte jeg å ha en Q&A, altså spørsmål og svar. Inne på YouTube-kanalen min, på noe som heter Fellesskap, så kan du legge igjen et spørsmål i et innlegg som jeg har laget primært for spørsmål og svar. Det heter Q&A. Spør gjerne om alt mellom himmel og jord, men ikke politikk. Det svarer jeg ikke på. Har du lyst til å se flere sånne her videoer, og andre typer videoer, så abonner gjerne på kanalen. Og trykk gjerne på den bjella når du har abonnert, så får du varsel når jeg legger ut nye filmer. Har du lyst til å legge igjen en kommentar, så gjør gjerne det, og trykk gjerne like-knappen. Og så får dere ha et riktig godt nyttår alle sammen. Vi ses i 2024. Takk for at du så på. Ja, nå er det tomt.